skal vi få bytte av den her. Da er dekka, og så må vi da få av alle klipsa som er i hjulbuen, og skvettlapp hvis du har montert det. Da tar vi av skruen til bremseslangen. Så må vi ha parkbremsen for at vi skal ha ut den bolten ut gjennom her, og da kommer den i vei for kontakten her. Og da er det skru opp der med 16, og her med 16, og ta av bremsekalypteren. Løsner vi bolten til demperen. Sånn. Så løsner vi lufteslangen til demperen med 10 mm. Så lar vi lufta sige ut. Alle muttere er tatt av, og lufteslangen er løs.
Da skrur vi av service luft. Og så kjører vi inn forskjellige høyder. Da er jeg på svært høy nå, da kan du kjøre på lav. Dra ned på lav. Kommer på lav nå. Da kan du kjøre den helt opp. Du kan ikke høre noe lekkasje. Og bilen ser veldig rett ut. Setter vi på luftservice igjen. Og så kjører vi opp bilen og så ser vi om det er en lekkasje. Så er det å sette på innerskjermen. Tatt av dekket igjen. Og så kan vi se. Ser det veldig bra ut. Ikke en lyd.